que pueden dar a una festina en Francisco? Se på dette her. Dette er som du ser en tegning. Og det der området her, det heter et tegnverk. Og det har noe med at byen brant. Vet du hva en McDonald's? Det vet du. Alle unge i hvert fall. Der begynte det å brenne for over 100 år siden. Og så spredde flammen seg over nesten halve byen. Så brant det, og du vet, så skulle de bygge det opp igjen, og så fant de ut at nå skal ikke ha tre hus lenger, nå skal vi ha mur. Så